Hoka One Ones mest ikoniske asfaltmodell, Bondi, kommer nå en helt ny versjon høsten 2021. Den har fått navnet Hoka One One Bondi X. Og det som skiller denne modellen først og fremst fra originalen, det er at den har fått innlagt en karbonplate i mellomsålen. I forhold til originalen så er denne modellen litt bredere i passformen, litt bredere i forfoten. Det gjør at den blir mer komfortabel på foten for mange. Materialet er det samme, men de har tatt vekk en del av disse plastforsterkningene, og da føles det mer komfortabel på foten. Pløsen er litt kortere, som gjør at du må sørge for at du får strukket den godt opp, sånn at du ikke klemmer på når du snører skoen godt på. En god og stødig helkappe, og selve mellomsålen er jo dratt opp på sidene, så du kommer ned i en god og stødig vugge. I mellomsålen så er det valgt et skum som er mykere enn originalen. Så denne modellen her er en mykere og mer støtdempende modell. Men for å kompensere det at holdbarheten kanskje blir litt dårligere, så har de lagt inn en karbonplate som skaper en stødigere plattform å stå på gjennom løpsteget. Og som skaper litt mer holdbar sko. I helpartiet så er det dratt ut lenger bak i forhold til originalen. Det er todelt hel, som gjør at den komprimeres uavhengig på utsiden og innsiden. Det vil også være med på å bremse pronasjonshastigheten. Så kombinasjonen av at du får bremset pronasjonshastigheten og karbonplaten som gir en stødig plattform, gjør at dette blir en ganske stødig modell. Fremdeles en god rockerfasong på skoen, som gjør at den ruller veldig lett gjennom løpsteget. I yttersålen er det lagt inn slitegummi i forfoten og på hælen. Og det er tatt vekk gummi igjen midt på foten for å spare vekt. Hoka One One Bondi X er jo en modell som ikke vil være like rask som de tradisjonelle karbonplateskoene vi kjenner fra i dag. Så dette er ikke en modell du tar frem for de raske turene. Dette kan være et godt alternativ for den aktive løperen når de vil ha en sko som er godt dempet, en god rocker og god stegavvikling. Og så kan det være fint til lange langturer eller rolige restitusjonsturer. For mosjonistene så kan dette være en første introduksjon til karbonplatesko, som gjør at du får denne gode avstivningen som vi kjenner fra karbonplateskoene. Og dermed kan det være en sko som kan være litt raskere enn originale Bondi-modellen vil være.